Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal vi spille lite grann på Generalsynsøver. I dag skal vi snakke svenska i hele videoen, og til dere svensker der ute, så må dere introdusse mine svensker. Jeg har bygget på et nytt hus, som noen kanskje kjenner igjen fra en stream jeg hadde en gang. Det nærmer seg. Jeg må ha litt tak, jeg må ha litt glass der oppe, jeg må lage veggene inni her. Så jeg har kommet et stykke, og jeg er ganske happy til. Skal ha tak over hele her, og der skal det forstå en stolpe ned. Jeg er litt usikker om den skal en inn til, eller hva den skal, så jeg begynner å takke. Men hvor mye kobbelstånd har vi? Jeg håper vi har mer enn det. Der. Så det var det vi hadde. Vi kan lage masse stairs. Skal vi se. Om vi snart blir ferdig med det å bare stå under. Skal vi se. Jeg har et bilde se fra det jeg laget forrige gang. Ok, vi må i hvert fall komme oss opp. Oppå der skal jeg tenke at vi kan starte med å gjøre det her. Nei, jeg tuller ikke. Skrap. Skal vi se om vi får til det her da, uten å falle ned. Det klarte jeg ikke, så der fikk dere da vite det. Skal vi se. Jeg har ganske beast pickaxe, så det går ganske fort når man er nedre greier. Dere kan få se hva jeg har fått av enchantment. Der er jeg bare en power 1, det bare tok jeg en sånn liten enchantment på, bare for å få. Jeg fikk en ganske beast vei, det er sharpness 4, knockback 2 og looting 3, det er ganske beast. Og her er en pickaxe med unbreaking 3, fortune 2 og efficiency 4. Og da skjønner du kanskje hvorfor det går så fort, så det er nesten. Når jeg skal mine meg nedover, så må jeg være jævlig forsiktig. Yes! Skal vi se om vi får den. Oi. Så lenge gikk det. Men hva har liksom. Det skal være kobbelstånd imellom, da. Ok. Jeg tok heldig svare på en kobbelstånd, noe kobbelstånd, og tok meg opp, så jeg kunne sjekke hva som skulle. Nei! Ja da. Ja, jeg kan få gjøre sånn. Her skal du slaps opp på, da. Noe jeg sa jeg skulle gjøre forrige gang som jeg ikke gjorde, det var å ta en omvisning på serveren, som jeg ikke hadde gjort selv. Nå har jeg også sett meg litt mer rundt da, men vi kan jo ta en liten runde nå, bare for å se hvordan det er, se på Genes sitt hus, se på andre folks sitt hus. Bare sånn for å se hvordan det ser ut hos folk, og spørre hvorfor jeg faller ned absolutt hele tiden. Skal vi se om vi kommer opp enda en gang. Takk så lang tid. Men jeg tenkte jeg bare skulle jobbe meg borte på den siden her, bare for å sjekke borte den hjørnet der. Stairs er noe av det verste å jobbe med noen gang i Minecraft. Det finnes ikke verre ting. Man må være så careful med alt man gjør. Ok, så jeg gjorde hva for riktig der. Jeg var litt for langt. Det skal være en kobbelstone der. Okay.
sånn. Oi. Oi, what the heck? Den spratt jo langt. Det den første raden som er klart verst da. Den helt nederste. For da har du ingenting du kan stå på og gjøre sånn her. Da må du stå på den blokken og plassere bortover noe som ikke er så veldig lett alltid. Og da tror jeg egentlig jeg skal... Ok, så skal neste, den skal en lenger. Vi ser om vi får til det på en ordentlig måte. Sånn. Og så skal han ta lyst til neste enda en lenger. Skal vi se om vi får til det her en gang til. Sånn, og så der. Så skal vel den her en lenger igjen. Skal vi se, skal vi se, skal vi se. Det gikk ikke tom for akkurat den. Kom igjen nå. Yes. Kovelsson har ikke nok til å gjøre det der. Der så det i hvert fall ganske riktig ut. Skal vi se om vi får til å bygge oppover den veien. Der fikk ut et hjørne, vet du. Der fikk ut et hjørne, vet du. Sånn. Der skal han bare være så høyt oppe i hele veien. Så. Der. Der. Sånn. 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 Skal vi se. Sånn. Det begynner å lengne nå her. Dette skal selvfølgelig mye lengre opp da. Fordi det skal være sånn. Ok, vi kan gå på andre siden og prøve å gjøre for det stedet på den. Ok, vi må ta den nederste raden først da. The worst of them all. Se. Det er en grunn til at jeg hater å jobbe med stairs. For du må plassere den helt riktig ned i hjørnet. Så er det drittøy om det er noe feilbladert nå, det får jeg fikse senere. Jeg kommer vel sikkert til å oppdage det en gang. Jo, det var derfor. Så kommer vi å finne baksiden av huset. Kom igjen. Baksiden av huset. Der. Der skal stå en kobestånd, ser det ut som. Og selvfølgelig så falt jeg ned. Beklager blåsning av mikken, folkens, men jeg har ikke skaffet meg noe popfilter ennå. Og det hater jeg, fordi jeg hørte i siste videoen min at det ble veldig mye blåsing. Og jeg lurer på om det er en video som driver og lender dere er ferdig snart. Fordi jeg har lyst til å legge den ut før jeg legger meg. Fordi klokken er nå halv, og jeg... Vet du hva, det her gjør vi neste gang. Vi bare gjør sånn. Så ser vi. Ikke legg. Sånn. Så skal vi bare legge oss en liten tur først. I min flyvende, magiske seng. Skal jeg få recording? Ja, den recorder fortsatt, så fint. Skal vi se, så bare få ned litt mat i inventoret mitt. Har jeg noen båt på meg? Nei, da må vi lage en båt. Det er enkelt. Sånn. Skal vi se. Jeg er ikke sikker på hvem alle bor. Jeg vet ikke hvem som bor der, men det er et ganske flott hus. Flott egenskaper til hvem som har laget det. Der er jeg heller ikke sikker på hvem, ikke der. Jeg vet egentlig ikke hvem som er naboene mine bortover her. Jeg burde kanskje sjekke det opp snart. Skal vi se om vi kommer bort til det genialen sitt huset. Bort til bygda. Nei, vi kan vise noe annet. Som vi drømmer på streamen i... Streamen til Dr. General tidligere i dag. Skal vi se om vi klarer å treffe den helt perfekt her, for ja. Sånn så det blir helt perfekt. Ok, jeg tror vi skal treffe den ganske bra nå.
Skal vi se, skal vi drepe den skillingen der, hvis vi treffer den. Hvis jeg traff den, så er beast. What will never go... Der, vet du! Der er neste verk i året som vi holder på med i streamen i sted. Det ser ut som det er et tre oppå der. Nå lurer jeg veldig på hvorfor det er sånn da, altså. Jeg så jo da på streamen, så jeg hjelper å ta til med det her. Alle i streamen, alle som er lov til å være på Dr. General, synes jeg vil hjelpe litt til med det her i sted. Skal vi se om vi bare klarer å pone en nus med å ødelegge båten, for den båten trenger vi. Skal vi se, hva er den kjessen her? Minecart for å komme opp, og... Ble det laget? Oh shit, det har blitt laget hindringer også. Nei, det er ikke den som skal plassere det. Ha det bra. Vi ser om vi kommer oss helt opp til toppen. Mens vi demper lyden på Minecraft-tilterkene. Å, herregud. Jeg håper ikke det er sånn at vi dev bare... Oi, faller ned! Ha det. Her ligger det da det. Å, der ligger det et par Minecraft. Vi kan prøve å ta den båten her. Det kunne vi ikke, nei. Den følte bare for å stikke av. Vi tar den, vi. Okay, vi må sette i FM-mode, for det her er dritvanskelig, tror jeg. Å Gud. Kom igjen. Bare kom deg over hindret. Det vil gå bra. Ingen vil dø i dag. Å nei, nå kommer jeg til å dø hvis jeg treffer noe. Skal vi se om vi bare klarer å komme opp til den båten der, ja. I FM-mode. We're walking on a ride. To the glorious villain, I'm happy tonight. Det ble jeg kvarters episode her. Vi får ta omvisningen neste gang. Vi får aldri ut av det. Yes! Ok, vi får prøve å gjøre det her sakte. Men sikkert nå. Jeg vil prøve å komme ned på isen. Skal vi se, vi får ta litt fart. Kom, så ut der. Mellom her, ned her. Åh, johi! Ja, så vi kan ta en slash home. Så kan vi gjøre sånn, og så kan vi gjøre sånn, og så kan vi gjøre sånn. Så kan vi si, tusen takk for at du så på, legg en like, kommenter og abonner om, eller legg en like om du har lyst til å gjøre det. Kommenter om det er noe du vil si, og abonner om du ikke har gjort det enda, og om du vil det så klart, du trenger ikke å gjøre det om du ikke vil. Så ses vi snart en ny video, kanskje fra General, kanskje fra en annen, det vet jeg ikke. Ha det bra!